Ekvivalensklasser, det handler om å definere klasser. Man kan definere ut fra farger, i dette tilfellet rød, grønn eller lilla. De er da ulike klasser. Man kan dele klasser ut fra form, der alle klassene har en form, som for eksempel kanin eller and. Vi kan også snakke om størrelse, men det er ikke alltid lett å se forskjell på størrelse. Nå skal dere få litt forklart ulike måter å måle størrelse på, gjerne da sammen med barn. Grov sammenligning, det handler om at man kan se forskjellene når forskjellene er stor. Man kan lett se forskjell på størrelsene, som man kan vise til barna, med for eksempel å blåse opp en ballong. Når man blæser den opp, så vil man se at den blir større og større, og da kan man tappe den for luft, og da se at den blir mindre og mindre. Man kan også bruke gjenstander og ha dem attmed hverandre, for å se at størrelsen er ulik. Når man bruker en prosedyre for å sammenligne forskjellene, kalles det direkte sammenligning. Da kan man se om to objekter er nøyaktig like store, i dette tilfellet høyde. Dette er bare mulig om tingene er på samme sted. Prosedyren vi bruker er en ekvivalensrelasjon, der vi definerer tingene etter høyde, som når vi setter de ved siden av hverandre. Indirekte sammenligning bruker vi om vi har to objekter som ikke kan flyttes som vi ønsker å måle. Da kan vi bruke andre gjenstander for å finne ut hvor høye eller lange de er, for eksempel handspenn, som vi viste med klossene. Man kan da måle hvor mange handspenn bortover, for så å se hvilket objekt som er lengst eller høyest. Om vi ikke kan bruke grov sammenligning eller ha de to objektene vi vil måle ved siden av hverandre for å sammenligne dem, så må vi ha en formidler og beskrive størrelse ved hjelp av tall. Vi må da altså bruke måling med vilkårlige enheter. Barna kan da lete etter passende gjenstander å måle med. I vårt eksempel har vi brukt handspenn eller klosser for å vise hvor langt bordet er. Bordet var da 6 klosser, og i vårt tilfelle 6 handspenn. Men for barn vil det være annerledes fordi barna har mindre hender. Når barna ikke føler at å bruke vilkårlige enheter er tilstrekkelig lenger, så kan man benytte seg av målebånd eller andre målenheter som vi voksne bruker. Man da altså gjør måling med standardiserte enheter. I for eksempel centimeter, meter og lignende. Barna begynner tidlig med øyemål. Dette for å finne lengder og forskjeller. For eksempel når de bygger med klosser, Lego eller andre byggelementer. Barna kan også gjøre grove sammenligninger mentalt. De kan sammenligne to objekter inntil hverandre, altså direkte sammenligning. Man kan også bruke kroppen som hjelpemiddel. Man kan bruke tomme, handspenn, alen, fot, skritt eller favn. Areal forbinder man ofte med lengde ganger bredde. For at barn skal forstå begrepet areal, må de selv gjøre seg kjent med hva begrepet omhandler, og skape en mer praktisk forståelse av dette. Et eksempel er at man sammen med barna bedømmer om stua eller soverommet er størst. Vi viste i sted med klosser hvordan to objekter sammen kan ha samme areal som et objekt. Da kan vi si at en stor blå kloss har samme areal som en liten grønn og gul til sammen. For barn handler da volum om å sammenligne og måle volum med vilkårlige enheter, der formidleren kan være for eksempel vann. Barna trenger å erfare hva som skjer når man tømmer fra en beholder til en annen, og at det er mulig å telle hvor mange av en enhet som passer i det vi ønsker å måle. Da for eksempel at det går 5 glass i en mugge. Det vil være gøy å eksperimentere med barna rundt Piagets vannglasseksperiment. Da kan vi ha 2 like glass, der det da passer like mye vann, og et større glass og et mindre glass, der da volumet vil endre seg. Og da vil ikke vannmengden endre seg når vi heller over vannet, men det vil se ut som at det er mindre eller mer vann, utifra om hvor stort volumet er.